Da har øyeblikket kommet hvor vi skal trekke vinneren av VR-brillene. Det MetaQuest 2 VR-briller som en heldig ny abonnent skal få. Og det jo da trikset å blande godt nok. Det jeg veldig god på. Sånn. Og så, uten å se, putter jeg hånda ned, roterer litt rundt, trekker ut et navn, og det gjør denne. Vinneren altså Nikolai A. Stenberg på Sverige I Oslo. Han student, så det passer sikkert veldig, veldig bra. Gratulerer, Nikolai. Hei, det Nikolai? Det fra Monitor. Du har vunnet VR-briller. Gratulerer. Ja, vi trakk akkurat, og det ble deg. Da håper jeg du gleder deg til en helt ny og annerledes verden åpner seg opp for dine øyne. Kult, du får bare kose deg med det når du får det. Ok, ha det godt.